synge en sang som handler om hvordan den fortapte sønn opplevde det da han fikk møte far sin igjen og ble satt inn igjen i barnekåret. Jeg foregriper nok litt begivenhetenes gang når jeg synger denne sangen, men allikevel så synes jeg han passer til det vi prøver å si noe om nå. Jeg som var den tapte son fikk komma heima til min far, og jeg hamna i hans åpne milde fam. Jeg som øyde heile arven, tenk at barneretten har på en lova vil min fader store navn. Halleluja! Frälsar på sig. Halleluja, halleluja. Kristi det är tillräckna mig. Ikke träll och ikke tena, nej, jag sov i huset här. Men i barnekåret gick jag då jag kom. Ja, han sprang meg selv i møte. Tenk han hadde meg så kjær. Aldri drømte jeg om slik en herre kom. Halleluja, halleluja. All min synde tok min frelsar på seg. Halleluja. Ifra synda vaska rein, med beste krya på når jeg i min rike faders hus skal evig bo. Herre, løs min bunne tunge, lovsatt søver seg for meg, som fra syndelivet heim igjen fikk snu. Halleluja, halleluja. Sinnen tog min frälsar på sig. Halleluja, halleluja. Kristi rätt är mig tillräckna mig. Ja, da skal vi fortsette i Lukas 15, og nå er det siste delen om den fortapte sønnen jeg skal prøve å si noe om. Men også nå trenger vi Herren, vende oss til Herren i bønnen. Kom til oss, du himmelske due. Du milde Guds ånd, kom her ned, så klart vi i skriften kan skue at Kristus for syndere led. Amen. Nå vil jeg lese ifra, jeg tar med vers 20, for jeg er ikke helt ferdig med det. Og da står det da i Jesu navn: og han stod opp og kom til sin far, men han enda var langt borte, så hans far ham, og han fikk inderlig medlidenhet med ham. Han løp ham i møte, falt ham om halsen og kysset ham. Da sa sønnen til ham: far, jeg har syndet mot himmelen og for deg. Jeg er ikke lenger verdig å kalles din sønn. Men faren sa til tjenerne: skynd dere, ta fram den beste kledningen og ha den på ham. Gi ham en ring på hånden og sko på føttene. Hent gjøkalven og slakt den, og la oss ete og være glade. For denne min sønn var død og blitt levende. Han var tapt og blitt funnet. Og de begynte å være glade.
Så når Jesus da forteller dem dette da, at denne far, denne Herre, at han var av høy rang, og var vel ansett i byen, og mest sannsynligvis en veldig, veldig rik far, som hadde en stor gård på utsida av byen, at han skulle fornedre seg sånn at han løper denne sønn sin i møte, ja, det var helt uhørt. Stikk i strid med alt det der som de hadde tenkt. Og det var slik de også oppfatta Gud. De så aldri Gud som en nådig Gud. De så ham som en rettferdig Gud, en hellig Gud, en Gud som ikke ser imellom fingrene med synd, og som de måtte prøve å oppfylle budene i kraft av nåden, slik at de hadde noe å leve på og håpe på. Og det der da, at en så rik mann, høyverdig rang, at han skulle møte denne sin sønn igjen? Nei. Nei, nei. Det var skilsmisse imellom denne far og sønn. Og faren hadde helt klart avskrevet denne sønnen som sin sønn. Så det er noe, og enda verre er det egentlig for dem, at Jesus nå forteller om denne far, at han løper sin sønn i møte. Og det Jesus her forteller dem, det får dem til å tenke, som jeg også sa i forrige time. Han der, denne karen her, han som gir seg ut for å være Guds sønn, har aldri i livet. Da han visste mer om hva Moseloven sa om syndere. Ja, for syndere, dem skal dø i sin elendighet. Ferdig med det. Og dette begynte Jesus, om han var Guds sønn, han burde hatt bevisst det der. Han hadde aldri talt og kommet opp med sånne tanker hvis han virkelig var den han ga seg ut for å være. Og så er det også noe annet med det. I Østens kultur så var det helt uhørt at en mann av denne sin rang, at han skulle løpe. Å nei, en mann med så stor verdighet, han løper ikke, han går. Og han går med faste besluttsomme skritt, så alle på veien ser at dette, her kommer en mann som vi må bare vise respekt. Og han innånda respekt, denne her faren. Men i Østens kultur så var det helt vanhellig om denne mannen skulle begynne å løpe. Det brøt med alle deres tanker, det der. Tenk at far ville nedverdige seg sånn, og ta bort all ære ifra seg selv. Det har alltid vært i arabiske bibler, det var jeg ikke klar over før jeg leste det, i den boka jeg begynte å nevne på her til å begynne med, i timene. På arabisk så har det alltid vært vanskelig å oversette av dette her, ordet her, å løpe. Det nærmeste de har våget seg å skrive der, det var at han skyndte seg, eller han hasta bortover veien. Men det er først i de siste oversettelsene at de skriver at far løper. Og det er som du ser far her. Han løfter opp kappa si for at det skal gå enda raskere for seg. Og det er noe som er veldig nedverdigende i jødisk tradisjon,
at den adla mann skulle vise fram de nederste delen av sine bein. Nei, nei, det går ikke an. Nei, men det som Jesus nå forteller, er selve evangeliet i denne lignelsen. Far så sin sønn, og han så ham langt borte. Langt borte. Ikke like ved, men langt borte. Å, hvor godt det er å vite at det er ikke jeg som skal komme nær fars huset, men det er far som alltid kommer til meg. Samme hvor langt borte jeg er, så er det han som kommer til meg. Og når far ser sin sønn langt, langt borte, ja, da kan ikke far vente lenger. Han tar opp sine fotsyde klær, og så tenker han det får være som det være vil med min ære. Jeg må møte sønnen min igjen. Og han måtte møte sin sønn igjen før han kommer inn i landsbyen. For han visste, hvis sønnen kom inn i landsbyen, så måtte han, denne sønnen, møte all den forakt og all den spott som denne sønnen helt hadde fortjent å få. Far, han ydmyker seg. Far lar den spott og den hån og den forakt som sønnen skulle ha hatt, ramme ham selv. Hva er det står i Jesajas boka? Foraktet var han, en mann full av piner. Vi aktet ham for intet. Ja. Far som kommer sin sønn i møte og lar den forakt som egentlig skulle ramme sønnen, den forakt rammer far i stedet for. Han ble fornedra. Han måtte bli synderen i Guds øyne. Han tok imot alt det der som jeg skulle ha tatt imot. Det er det Jesus viser her. Det er selve sted for tredelsene, selve sted for tredinga. Det at han, da han var akta som et menneske, fornedrer han seg selv inntil han blir lydig og lyder på korset. Eller som det står, ta hele det verset da. Han som da var i Guds skikkelse, ikke aktet det for et rov å være Gud lik, men av seg selv ga avkall på det og tok en tjeners skikkelse på seg i det han kom i menneskets lignelse. Og da han var i sin ferd var funnet som et menneske, fornedret han seg selv. Han fornedret seg selv, så han ble lydig inntil døden. Ja, korsets død, fornedrelsen. Er ikke det at Jesus ble et menneske? Nei. Vi er egentlig Guds utvalgte skapning. Det beste han har skapt på denne jord. Så fornedrelsen som Jesus tar på seg, er ikke det at han blir et menneske, men at han bøyer seg inn under synda og tar på seg all den vanære, all den skam, all den synd som jeg har gjort meg skyldig i. Og det er det far her gjør når han går inn i landsbyen. Han tar på seg all den forakt og all den hån og all den spott som måtte tilfalle
denne fortapte sønn. Og jeg tenker da, de fariserene som ennå var igjen, de må ha holdt seg for ørene og kommet med noen utvetydige, syngrende lyder og skar grimaser mot ham som de mange ganger gjorde før. Dette blir for mye for dem. Dette hadde de aldri trodd. Men sønnen da, den fortapte sønnen, han hadde heller ikke i sin villeste fantasi trodd på en slik mottagelse. Her kommer han hjem, skitten og fæl som han er. Ja, det kan vel hende han hadde prøvd å pusse på klærne sine med en hjelp på det. De var jo fillet og loset. Og, ja, for å si det rett ut, det oksa bokstavlig til grisemøkkene. Ja, det gjorde jo det. Men far, han enser ikke hvordan denne sønnen hans ser ut i det hele tatt. Og jeg tenker at de fleste fedre, om de hadde sett en sånn sønn komme, så tror jeg det at de hadde sagt, i all verden, hvordan er du ser ut? Tror du virkelig at du kan komme til meg akkurat sånn som det er? De ville holdt sønnen på en armlengdes avstand, så de ville ha sagt til ham, gå og stell deg først. Ja, vask deg, få på deg andre klær. Så kan det hende at jeg tar imot deg, men å komme sånn, nei, nei, nei. Sånn ville vi ha tenkt om det der, om vi hadde hatt en sønn som hadde kommet sånn. Vi ville ikke slette han inn i huset, ikke sånn som han var. Men far nevner ikke med et endaste ord hva han har gjort og hvordan han ser ut. Ingen anklager. Ingen hvorfor. Ingen bebreidelser. Ingenting. Det eneste sønnen ser er fars glede over at sønnen har kommet hjem, og fars tårer renner ned over kinnene hans når han ser sin sønn komme. Da brister det ut av sønnen. Ja, men far, far, du kan ikke behandle meg sånn. Du vet vel hva jeg har gjort. Du vet vel at jeg har sløset vekk hele arven din. Se på klærne mine. Det forteller jo alt om meg og hvordan jeg har hatt det. Det forteller om nederlag på nederlag. Jeg hadde flotte klær når jeg reiste herifra, men se på klærne mine nå. Ser du ikke, far, at klærne mine er skitne? Du må da vel se det. Far, jeg må fortelle deg noe. Jeg vet ikke om du ser det og er klar over det. Men jeg har synda mot deg. Du vet da vel det. Jeg har synda imot deg og mot himmelen. Og jeg fortjener ikke å være din sønn. Men faren, han hører ikke på sin sønns bønn i det hele tatt. Ja, det der sier veldig mye om hvordan det er med Jesus og oss, altså. Vi skal få lov til å komme akkurat slik som vi er. Med grisemøkke, for å si det sånn, osende rundt oss. Slik gjør Jesus det når han frelser en synder. Men og den fortapte sønn, han får høre noe som han aldri hadde trodd. Han trodde ikke sin egen øre når han fikk høre hva far her sier. Han hører det er som at far overhører sønnen sine bønner. Og hører han si, ta frem,
Ta frem den beste kledning og gi den til ham. Ja, egentlig står det, skynd dere! Skynd dere! Tjenerne hadde sikkert vært med på veien. Og så sier han til tjenerne sin, nå må dere springe hjem, og så må dere hente fram den beste kledningen som har ligget der i skapet så mange år og ventet på sønn. Kom hit, menneske, jeg kler den. Ja. Så kommer de tilbake med denne kledningen. Gjennom byen har de ennå ikke vært. Så går tjenerne ut til gården og passerer alle de befolkningen der inn og henter kledningen, og så går det, kommer de tilbake igjen, gjennom byen og ut på marken utenfor byen, og så tar far og kler sønnen i sin den beste kledning som bar gården kunne oppdrive. Han kler ham i høytidsgrud, som det står om i Zakarias boka. Han tar min misgjerning bort fra meg, som det står, og kler meg i høytidsklær. Ser du hvilken sannhet som rulles opp for oss her? Det står, ta frem den beste kledningen. Ja. Den beste kledningen, det var det egentlig kun far som kunne bære, og senere den eldste sønnen. Ingen andre hadde vært verdige til å bære denne kappa her. Ikke engang arvingen på gården kunne bære den før far døde. Sånn var det egentlig. Men denne sønnen altså, den fortapte sønnen, han får denne kledningen på seg før han går inn i landsbyen. Før. Avkledningen av hans skitne klær skjer der på utsida av byen, før han har kommet hjem til farshuset. Det sier noe om når et menneske er frelst. Og da slipper den fortapte sønn å bli gjenkjent som den sønn han var når han gikk bort ifra hjemmet. For han er kledd i en drakt som er rein og uten anklage, og som forteller at han er æret av sin far. Denne sønn får alt det som far alene egentlig hadde rettmessig krav på. Sånn forteller Jesus det, når jeg og du og alle andre blir satt inn i barnekåret, ta frem den beste kledning. Den ble ikke laget da sønnen kom hjem. Det var ingen som tok målet, det var ingen skreddere som var med far ut og tok mål av sønn, og så for dem hjem, og så sydde dem sammen en kledning. Og nei, den kledningen, den var ferdig sydd. Den var det. Og den lå der og ventet på den fortapte sønn. Jeg vet ikke om jeg har grunnlag for å si det jeg sier nå, men av og til, når jeg har talt over disse tekstene her, så synes jeg å se en svær stabel med kledning i himmelen. Ja. Og det står navn og størrelse på den. Og det passer. Det er en kledning til hver eneste synde på denne jord. Som passer helt til den som navnet er tilskrevet til. Om de er store eller små syndere, betyr ingenting. Om jeg ser meg sånn,
Den kledningen blei sydd til meg og til deg den dagen Jesus gikk inn under dommen i vårt sted. Og den kledningen som vi her snakker om, kunne jeg sagt noe om mer enn det jeg sier her nå. Men det er én ting jeg har lyst til å si om denne kledningen. Den kan aldri, aldri skitnes til. Den er like rein nå som den dagen du fikk den på deg. Alltid er det sånn. Men det sørgelige er at mange av de kledningene, den navnet står oppskrevet, størrelsen står der, de blir hengende der ubrukt i Guds klesskap, om jeg kan si det sånn. Og du som hører meg her, eier du denne kledningen? Skal du kikke deg på deg selv, for da ser du ingenting. Det du skal se på, det er det som Guds ord sier du skal se på. Du skal se på det Jesus har gjort for deg, og skal du takke ham av hjertet fordi at han gjorde det. Det er kledningen. En kledning jeg fikk av min fredsamann kjær. I blodet hans rensa og har, og i høve for himlene gullgater er, og i høve for vandringa her. Det er kledningen dere. Den kan ikke skitnes til. Den er like rein nå. Ingen synder er så store at de skitner den til. Den, for det har med Jesu rettferdighet å gjøre. Det er kledningen. Og den kan ikke ødelegges og skitnes til av våre synder. Vel, vi må slutte snart. For høre, han får også høre. Gi ham en ring på hans hånd og sko på hans føtter. Det sterkeste kjennetegnet på at jeg er tatt til nåde og satt inn i barnekåret igjen med alle rettigheter, det er ringen jeg har på handa. Ringen er et bilde på Guds hellige ånd. Han er satt et innsegl som en ring, står det. Ja. Så føres denne sønn, som nå er tatt inn igjen i barnekåret. Han har fått ring på hand og sko på føtten, og kledningen er der. Og så føres han i triumf gjennom byen. Han gjør det. Slik gjør Herren det. Med frelsynder. Og en dag, det vil avslutte denne delen av beretningene med, en dag så skal vi få se kledningen slik som han er. Slik som ikke vi ser den her nede. Når vi står for Kristi domstol, så skal Kristus, vårt liv, åpenbares for oss. Og så får vi se det vi ikke ser nå, at Kristus, han er hele mitt liv. Alt det der som jeg skulle ha gjort, det gjorde han fullkommen og rett. Det gikk rett for seg når Jesus gjorde det jeg skulle. Gud godtok det. Det er kledningen, og så gir han den til meg, og så sier han, vær så god. Ja. Og en dag, så skal vi føre oss hjem i triumf. Det skal vi. Når Jesus kommer igjen for å hente sin brud, så skal vi få kledningen, og så skal vi føre oss gjennom landsbyen, om du vil det da. Så skal vi føre oss hjem i triumf. Og så er vi lik Jesus. Så skal vi alltid være lik ham. Overlegger det da. Jeg skal få legge vekk alt det der som plager meg nå.
Og jeg lengter. Jeg tror du lengter, du òg. Nå får vi slutte denne beretningen om den fortapte sønnen, og så står igjen beretningen om den eldste sønnen. Og han må også være med i denne beretningen her. Så har vi ikke talt rett over denne her teksten. Men det får vi ta en annen gang, i fortsettelsen av disse timene. Vi skal synge en sang til før det går ned. Stilla gråten hans, han väg så.